Aftenposten meldte i går at 9 sentrale helseregistre som Stortinget har vedtatt skulle gjøres utilgjengelige for uvedkommende gjennom koding, også kalt kryptering, at dette vedtaket ikke er fulgt opp bortsett fra et par tilfeller, altså for det meste ignorert av Helse- og omsorgsdepartementet. Statsråd Strøm-Erichsen ble sitert på at dette med kryptering var noe som kom inn under Stortingets behandling av saken, og underforstått at det var ikke så viktig å etterleve. Nå har jo dette klare personvernhensyn som vi har fagstatsråden for her i salen i dag, nemlig Rigmor Aasrud. Og da kan man jo på Fornyingsdepartementets hjemmeside se at de presenterer seg selv som ansvarlig for personvern. Blant annet kan jeg sitere hva de skriver. Personvern handler om retten til å ha ditt privatliv i fred. Idealet er at den enkelte skal ha råderett over egne personopplysninger. Utviklingen går mot en mer omfattende registrering av slike data. Satsingen på IT gjør det viktigere å ivareta personvernhensyn. Regjeringen legger stor vekt på å finne frem til rutiner og praktiske løsninger som tar hensyn til personvernet. Dette er jo utmerkede formuleringer, men mitt spørsmål til statsråden er jo: hva har statsråden, som er ansvarlig for oppfølgingen av regjeringens og Stortingets personvernpolitikk, konkret foretatt seg overfor Helse- og omsorgsdepartementet for å sikre en forsvarlig behandling av pasientopplysninger i vårt helsevesen? Statsråd Aasrud. Ja, Når det gjelder helseregisteret, så er jo det et spørsmål som helseminister Strøm-Erichsen har det konstitusjonelle ansvar for. Mitt departement har ansvar for Datatilsynet, som er en aktiv samspillspartner med de forskjellige departementene når det utarbeides nye registre. Og jeg er trygg på at det har vært kontakt mellom Datatilsynet og Helsedepartementet og de underliggende organene når man har utviklet de helseregistrene som det her omtales. Og Datatilsynet har også en plikt til å kunne føre tilsyn med hvordan underliggende etater i de forskjellige andre departementer følger opp de enkelte elementene som det er vedtak på. Så utover det er det en helt normal prosedyre fra mitt departement i forhold til de registre som blir opprettet. Jeg tillater meg å tolke svaret dit hen at statsråden ikke selv har følt noe behov for å følge opp en konkret manglende etterlevelse av et stortingsvedtak. Et stortingsvedtak som nettopp går ut på bedre beskyttelse av pasientopplysninger, selv om det da kan sies å ligge innenfor et annet departement. Erfaringen er jo at fagdepartementene og sektorinteressene ikke er de fremste forkjempere for personvernhensyn, som ofte for dem er plunder og heft. Det er derfor det er så viktig at regjeringen har utstyrt seg med en statsråd som har personlig og konstitusjonelt ansvar for personvern. Jeg er litt uroet her over henvisningen til Datatilsynet, fordi de driver stikkprøvekontroll fra 50 til 100 i året, og er slett ikke innrettet mot en gjennomgripende policy-oppfølging for eksempel i staten. Det blir nesten som å sammenligne og henvise til flysikkerheten i samfunnet som nesten bare Havarikommisjonens ansvar. Flysikkerhet må ivaretas på langt mer forebyggende vis enn det. Slik at mitt spørsmål blir nå: ser ikke statsråden at det er behov for at hun tar en gjennomgang av departementenes etterlevelse av gode formuleringer? Statsråd Aasrud. Ja, jeg er enig i at det er viktig at vi har etterlevelse av personvernet i de forskjellige delene av statsforvaltningen. Jeg tror vi i mange sammenhenger nå står overfor en situasjon der personvernet utfordres, fordi det er veldig mange samfunnshensyn som tilsier at vi får flere typer registre. Og derfor så er det viktig at vi er tidlig inne gjennom mitt departement når lover utformes, og får gode rutiner for hvordan vi skal følge opp personvernet. Så er det altså den enkelte statsråds ansvar å sørge for at sin egen virksomhet er i samsvar med det som er vedtak i Stortinget, følge opp det. Og så har vi Datatilsynet som gjør nødvendige stikkprøver og følger opp på en måte som gjør at vi har et kontrollorgan som kan etterse at ting følges opp innenfor de rammene som Datatilsynet har til disposisjon. Og jeg mener at det er den riktige og konstitusjonelt riktige måten å følge opp den saken på.